Faktorisering, da ser vi på noe eksempel der, slik at det ikke blir for teoretisk. Hvis vi har for eksempel AB pluss AC minus AD, så ser vi her at det som er felles faktor er A der, A der og A der, og faktorisering er å finne dem som har en felles faktor i seg. Altså, her har vi pluss, og her har vi minus. Og det er på en måte det er ting vi ikke kan gjøre noe med. Men når det står AC, så mener vi selvfølgelig A gange C. Når det står AB, så mener vi A gange B, men det er litt slurvete å skrive ikke A gange B bestandig. Men vi ser at A er en felles faktor der, så den kan vi sette utenfor. Og så en stor parentes. Så vi kan sette den A-en der utenfor, og A-en der utenfor, og A-en der utenfor. Slik at vi slipper å skrive A-en tre ganger, og slipper å bare skrive A-en, altså det holder med en. Det der er en treningssak å få til, for det er enklere å gå baklengs. Det er enklere å gå den veien og bruke pilmetoden, for hvis vi da tar den der, så blir det A gange B. Da reproduserer vi dette leddet. Så tar vi A gange C. Da reproduserer vi dette leddet. Og til slutt, A gange D. Da reproduserer dette leddet, og så blir det minus av den grunn. Så fordi at det er minus der, så blir det også minus der. Så det er lettere å gå baklengs på en måte, men når du begynner å få litt trening, så greier du å gå begge veier. Og da også ofte spørsmålet, ja, når skal vi stoppe å faktorisere? Kan vi gjøre noe mer nå? Og det er også en treningssak. Og her var det bare ett steg, så da var det veldig greit. Men det skal vi trene oss på i øvingstimen nå etterpå. Og finne ut når vi skal stoppe, og når vi ikke kan faktorisere mer, når det er maksimalt faktorisert. Og det er ekstremt viktig å kunne faktorisere, for hvis vi snakker om brøkker og sånne ting, det å faktorisere, da er det ganging mellom. Og hvis vi hadde hatt, for eksempel, hvis dette hadde vært en brøkk delt på A der, og det hadde vært delt på A der, det som er fordelen med å faktorisere da, blant annet, det er jo at da vil den A-en der kansellere. Og grunnen til at den går mot den, er da at det står ganging der. Uansett om det står pluss der og minus der, det gjør ingenting. Men så lenge det står gange der nå, og A-en skal ganges med hele det dyret der, så kan vi stryke den. Dette er en av flere grunner til at vi gjør faktorisering, og at faktorisering er viktig. Så har vi et eksempel til. Det er 2 helt nederst på side 26, 2a i andre b minus 4ab. Og her må vi bruke litt stirremetoden. Stirremetoden for å se hvilken faktor er det som er en gjenganger i begge ledder. Og vi ser at vi har i hvert fall en a der. Altså vi har 2a her nå, for det er a i andre, så vi har 2a her nå, og det er bare 1 der nå. Så i hvert fall den ene av den andre der, ene av denne og den andre der, kan i hvert fall gå ut som felles faktor. I tillegg til det så ser vi også at B-en er en felles faktor der og der, så den B-en Bjørnar kan også gå ut. Er det noe mer som kan gå ut? Toeren, ja. For det vi også kan gjøre, det er å skrive at 4 er jo 2 ganger 2, så den ene toeren her og denne toeren der kan også gå ut. Så det er faktisk tre ledd vi får da. Det er en toer, og det er en stykk A, og det er en stykk B. Og det skal ganges med. Og så en parentes.
Och nu är träningssaken som kommer då, vi kommer att stå där för att vi ska reproducera detta ledde. Så när vi måste tänka med omvänt eller baklängs pilmetoden. Vad är det som att stå där? Så när vi gånger 2AB med pam pam så får vi detta. Vad ska stå där? A. Ja. Och så är det minus där. Så måste det också vara minus där. Och vad är det vi måste gånger 2AB med? För att få detta. 2. Nu ska jag visa er något som ligger inbakt i den faktoriseringen där. Som vi ska lära om senare. Som inte är så enkelt att tänka på. Men som inte är enkelt att komma på av sig själv kanske. Är det någon som kan säga mig. För vilka värdier av Arne blir den ligningen R0? Alltså följande frågeställning. För vilka värdier av A blir ligningen, så kallar vi den här stjärne då, blir ligningsstjärne, oj så, lik noll. Då, det här måste vi egentligen regna på. Men sedan vi nu har faktoriserat så är vi färdiga med regningen och det är kun stirrmetoden som gjenstår. Kun konklusionen som gjenstår. Så frågeställningen är, för vilka värdier av A blir ligningsstjärne noll? Räck upp en hand. 0 och 2, alltså hvis A är lik 0 eller A är lik 2, så påstår du att den är lik 0. Ska vi checka om det är rätt. Hvis A är lik 0, så gånger du med 0 här nu, och hvis du gånger whatever med 0, så är det fortsatt 0. Så den är rätt. Hvis A är 2, så får du 2 minus 2 som är 0. Gånger whatever, alltså 0 gånger whatever är fortsatt 0. Så det är rätt. Detta exempel som vi nu har sett på antyder att vid att faktorisera så kan man ofta enkelt finna nullpunktangta i ligning bara vid hjälp av stirrmetoden. Och detta är en stor ting som jag är lite osäker på om dere huskar från videregående eller om det här har blivit understrekat från videregående, nämligen att det att finna det att faktorisera i ligning, för det här är faktoriserad form. För att det, du har liksom skrivit det på gångeform så mycket som det lär sig göra. Alltså här är det bara ett led minus ett annat led, så det här är inte faktoriserad form. Men hvis du tar, för det här är ju ett led gånger ett annat, och själv om det är minus in i här, så är det fortsatt så att det är ett led gånger ett annat led. Så det betyder att detta är på faktoriserad form.
Og har du en ligning eller et uttrykk på faktorisert form, så kan du i hvert fall stirre metoden omtrent, bare se hva nullpunktene er. Vi ser på strak arm her at dersom a lik 0, så er dette lik 0. Og dersom a lik 2, helt rett som du sier, så er dette lik 0. Så denne her har to nullpunkt. Og dette er faktisk ekstremt viktig for både logistikere og økonomer av følgende grunn. La meg ta et eksempel, bare generelt sådan. Om dere ønsker å finne ut for hvilke verdier av parametren en bedrift for eksempel går i null, går i balanse. Det er jo et typisk økonomisk problem. Når er det, hvor mye må dere produsere, eller ved hvilket tilfelle inntreffer det, når en bedrift går i balanse? Altså går i null. Hverken tjener penger eller taper penger. Det økonomiske spørsmålet er ofte, i hvert fall i vår sammenheng som vi skal se på, forbundet med å faktorisere. Og det har vi gjort her. Så det er tilsynelatende uskyldige eksempelet her, det ser vi umiddelbart har økonomiske anvendelser. Dette eksempelet antyder at ved å faktorisere kan man ofte, det er ikke alltid sånn, for det kan være kjempestore uttrykk som ikke, selv om du faktoriserte maksimalt, så er jeg ikke sikker at du kan bruke stirremetoden alltid. Kanskje vi gjør numeriske beregninger og sånne ting, men ofte så kan du i hvert fall komme veldig langt. Ofte er det enkelt å finne nullpunktene ved stirremetoden, altså finne når for eksempel en bedrift går i balanse, bare vi har gjort faktorisering. Side 27. Alle slår på side 27. Så hvis alle slår opp på side 27, så ser vi at der skal vi faktorisere kvadratsetningene og konjugatsetningene. Og det er egentlig bare om vi går den ene eller den andre veien. Og vi er nødt å greie å kunne å gå begge veier. Vi må kunne å gå begge veier, og det vi også må kunne, er da at vi må gjenkjenne et uttrykk som ser vi er på kvadratisk form. Det er litt erfaringsbasert, og vi er nødt til å få erfaring for å kunne gjenkjenne det der. Men det er så viktig at vi skal først ta noe generelle eksempler, og så skal vi ta et spesielt eksempel etterpå. La oss ta a i andre pluss 2ab pluss b i andre er lik. Nå skal vi gå liksom baklengs. Ok, først og fremst, hva var det vi kalte midtaledde her? Er det noen som husker det? Er det noen som husker hva vi kaller det midtaledde? Det er forskjellige navn som brukes, men av og til så brukes det kryssledd. Det kan dere gjerne sette en pil på hvis dere vil, på den karen der. Så alle kan sette en pil på den om dere vil. På side 27. Kryssledd. Husker dere hva som var litt behind the scenes her? At når vi brukte pilmetoden så fikk vi A ganger B pluss B ganger A. Er A ganger B og B ganger A, er de i slekt? Er de brødre? Ja, og det var derfor vi fikk to ganger den saken der. Husker dere det? Når vi gjorde pilmetoden. Der står det pluss. Så da vet de at pilmetoden må være A pluss B gange A pluss B, som også kan skrives da bare A pluss B i andre. Jeg vet det nå, for jeg vet at siden det står pluss der, så må det være pluss den. Det kan du gjøre bare å ta pilmetoden her og gå baklengs. Og det er akkurat de detaljene vil jeg overlate til dere, og vi er nødt til å kunne pilmetoden. Den må vi kunne på strak arm. Så da tar vi A ganger den, og så B ganger den.
Og så regner vi, og da kommer vi hit nå. Og så må vi også bruke det faktum som vi har lært før, at 7 ganger 3, det samme som 3 ganger 7, og det samme som at A ganger B det samme som B ganger A. Og som du vil, så det 1 gange og 1 gange, men det trenger vi ikke å skrive. Og det kryssleddet her, at A ganger B og B ganger A, da får vi 1 pluss 1, som blir 2. Så vi har 2 av disse karene her som er brødre. Hva som er faktorisert form av dette her? Venstre side eller høyre side? Det her er faktorisert form, fordi at det er ganging. Og det her er like så bra, altså. Skrive på den måten. Det er bare en kompakt måte å skrive det på, og den er kanskje den aller beste. Er det noen som ser hva nullpunktet er her? Er det noen som ser hva nullpunktet er? Hvis det her er lik null, da må det jo bety at... Skal vi se. Oi, sånn. Null PKT får A pluss B i andre. Altså, det er vel lik null. Ja, hvis A pluss B i andre lik null, hva må A pluss B være da? Da må A pluss B være lik null. Enig? For et null i andre er jo fortsatt null. Det er jo kjempenull. Så hvis A pluss B er lik null, så er det her lik null. Så flytter jeg over den her på andre siden. Kan jeg gjøre? Hva må jeg gjøre da? Med fortegnet der? Bytte. Og vi vet hva som skjer egentlig behind the scenes. Skal vi faktisk da gjøre det? For det her er jo venstre side lik herre side. Jeg har lov å trekke fra minus B der. Og hva må jeg gjøre på den siden her da? Trekke fra minus B. Det er egentlig det som skjer behind the scenes. For da er B minus B lik 0. Og 0 minus B er jo bare det, så det er A er lik minus B. Ser dere det? Hvis Arne er lik minus Bjørnar, så har vi funnet nullpunkter vi. T, den ligningen her. Så hvis, og det er ikke så enkelt å se her nå, det er nesten umulig å se. Altså, hvis du er veldig godt trent, så ser du på strak arm nå. Men her er det ganske vanskelig å se. Hva er nullpunktet her? For hvilken ligning er det Arne og Bjørnar må oppfylle for at denne her skal være lik null? Altså, overført til økonomisk sammenheng, når er det bedriften går i balanse? Når er det bedriften går i balanse? Ja, det er ikke så enkelt å se her. Nei, men vi faktoriserer det. Og da ser vi det her at når Arne ligger minus Bjørnar, da blir jo det som står inne på parentesen her ligger null. Så hvis Arne ligger minus Bjørnar, balanse. Med andre ord, dette eksempelet tyder også på at ved å faktorisere kan man ofte enkelt finne nullpunktene bare ved styremetoden. Ser du på strak arm? Hvis Arne ligger minus Bjørnar, ferdig. Her var det ikke så enkelt. Dette er ikke faktorisert for. For her er det pluss mellom. Men her er det ganging mellom. Selv om det er pluss inn av de ledda, så er det fine. Det er greit. Men det er ganging mellom. Derfor er det faktorisert. Faktor, ganging. Er dere som ser hva dette her er på strak arm, på faktorisert form? Hva er forskjellen på disse to karene her da? Bare fortegne. Hva det betyr da?
nesten. Begge tommer i minus. Slik at det her blir A minus B i andre. Fordi at når begge to er minus, så får du, ja, nå skrev jeg ikke det her da, men skal vi se. Så får du minus AB minus B gange A som kryssledd. Du får minus der og minus der, så du får, da får du to stykker. To, begge to er minus. Begge to er minus. Og så bruker vi at A gange B er B gange A. Ok, skal vi prøve igjen da? Dette er faktorisert form. Når er det, for hvilke verdier av Arne og Bjørnar er det denne når sin balanse, altså en nullpunkt? Hvilke sammenheng er det da mellom Arne og Bjørnar for at denne skal gå i balanse, eller denne er lik null? A lik det, ja. Vi trenger ikke å regne på det en gang. For hvis A lik B her nå, så er den lik null. Hvis A er 7 og B er 7, så blir 7 minus 7, og det er 0. Og 0 i andre er kjempe 0. Hva er denne da? Fått på faktorisert form. Dette er ikke faktorisert form, dette er bare et uttrykk. Faktoriser denne. Hva blir svaret? Hva er forskjellen her da? Denne har et kryssledd med positiv. Positiv fortegn. Dette har også et kryssledd, men med negativ fortegn. Har dette uttrykket noe kryssledd? Nei. Da blir det mixed terms, ja. Da blir det ett med pluss og ett med minus, slik at de opphever eller kansellerer hverandre. Så det blir A pluss den ene, og minus den andre. For da er det sånn at da får vi, hvis vi kladder litt igjen på siden her da, da får vi A gange B på den ene, minus, altså pluss der om du vil, minus B gange A. Og hva blir A gange B minus B gange A? Det blir null. Så fordi at det er mixed terms, den ene har pluss og den andre har minus, den ene har pluss, den andre har minus, så kansellerer han. Intet kryssledd. Så her kan vi ikke gjøre noe mer med det her. Vi har bare sett to strekk der. Så den siste der. For hvilke verdier, eller hvilket sammenheng må det være mellom Arne og Bjørnar for at denne bedriften her skal gå i balanse? Hvilket sammenheng må det være da mellom Arne og Bjørnar? Ja, det er rett det som ble sagt her, men jeg tror ikke noen hørte det, så jeg skal si det høyt. Skal vi se. Hvis A-en er to måter å få det på. Det er to nullpunkter. To nullpunkter. Det ene er at A-en kan være lik minus B, eller A-en er lik B. Så denne hadde to nullpunkter. Hvor mange nullpunkter er denne? En eller to? Et, ja. Og her da? Et eller to? Et, ja. Så den her har ett nullpunkt. Den her har ett nullpunkt. Og den her har to nullpunkt. To mulige nullpunkt. Vi har gjort fryktelig mye nå, vi. Vi er i stand til å gjøre enormt mye allerede nå. La oss ta et litt annerledes eksempel som ikke er så opplagt, som ikke er så nært knyttet til. Så la meg bare ta viske ut, og så ser vi nederst på side 27, tror jeg det. Kan alle slå opp der, nederst på side 27.
Ok, nederst på side 27, der har vi et eksempel. Eksempel, det 4a i andre minus 20ab pluss 25b i andre. Det skal vi faktorisere. Og det her, når vi faktoriserer dette, så må vi kjenne igjen så må vi se om vi greier å kjenne igjen det uttrykket der nå. Først og fremst, hvilken type ligning er dette der? Hva den største potensen her? Hva den største tallet her oppe? Det 2. Egentlig så en ener der, altså en ener der, men det trenger vi ikke å skrive. Så dette her andregradsligning. Så vi ser bare ved stirremetoden uten å gjøre noe som helst regning, at vi kjenner igjen her som en andregradsligning. Hvilken av disse tre ligningene her er den ligner på? Øverste, midta eller nederste? Midta, ja, for det at det minus der. Men det ligner ikke helt, da. For det at den der har jo A i andre, og der har en sånn irriterende 4 her. Og den her 25 foran. Og den har ikke på 25 foran B-en der nå, så det var, da går det ikke, da. Det var bare nesten. Eller? Ja, men det begynner å kjenne igjen litt lusa på gangen, og dette er litt erfaringsbasert, da. Nå skal vi klodde litt på siden her. For det vi ser, da, bare ved stirremetoden, at 4... Det 2 i andre. 25. Det 5 i andre. Og så skriver vi da at 4 ganger A i andre. Oi, sånn. Det jo liksom så 2 i andre ganger A i andre. Right? Men det kan jo skrives sånn. 2a, og så en stor parentes i andre. Kjøp dere den. For det at her skal både toeren og a-en oppheves i andre. Så det vi kan gjøre da, det å sette parentes rundt hele dyret, både den toeren og a-en, og sette den potenstoren der, som felles for begge to. Så det betyr at når det parentes sånn, så skal den både a-en og toeren, altså alt som inni parentesen, alt som inni parentesen skal opphøyes i andre. Alt som i parentesen skal opphøyes i andre. Så det betyr at jeg kan skrive om den ligningen her litt. Skriv den opp sånn. Altså, jeg skriver den opp 2a. Oi, sånn. I andre. Det den her nå, right? Minus. Og så gjør jeg sånn at det her to parentes, 2a ganger parentes, 5b. Kjøp dere den. For det var 20ab. 2 ganger 4, nei, 2 ganger 2 er 4. 4 ganger 5 er 20. Sånn, så skal jeg snart forklare hvorfor jeg gjorde dette der. Og så er det pluss. Det her 25, det jo samme som 5b i andre. Right? Kjøp dere den. Enig? Nå er jeg egentlig i mål, men jeg vil nå bare ta et lite mellomsteg for å vise dere hvordan jeg tenker.
Det mellomsteget her trenger du ikke å gjøre hver gang, men jeg bare viser dere, så jeg synes det holdt bra å tenke ryddig på. Ikke alle så liker det, men jeg kan bare vise hvordan jeg tenker. Den der kaller jeg bare for, med tre strek, det en dåp, navngivning, kaller jeg en 2A for stor A. Det betyr at jeg kaller også den karen der for A. Og så kaller jeg den der, en slags forslag, da vi skal kalle den karen der. Bjørnar, enig. Og da den karen der B. Da kan jeg skrive ligningen her på formen. A opphøyd i hva for noe? Store A altså, opphøyd i hva? Andre. Minus. Toerne, den står for seg selv. Den lever sitt eget lille liv. To gange. Så hele den parentesen her er store A. Den parentesen der er store B. Pluss. Store bjørnar i andre. Det noen som har lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg noe? Hva dere kjenner igjen den ligningen her sånn? Kjenner dere igjen den? Denne, og denne, det samme ligningen, ser dere det? Men i stedet for at lille a er det er, så har vi store a og store b. Det er dette vi blant annet mener med i sånne sammenhenger å si at navnet er samme ringen. Dette er bare nye navnene. Men vi ser allerede her at det her var lignet ganske mye. Og det kan faktisk skrives akkurat på en kvadratisk form. Det ser vi, fordi vi gjorde det greia her. 25, ja, men det er jo 5 i andre. 4 er jo 2 i andre. Og så kan vi skrive litt om, sånn som dette. 4 på den måten her er jo bare 2a i andre. Ja, men da vet jeg dette her på strak arm. Hva skal stå her da? Si det minus der, og så er det, her har vi kryssledd. Da må det her være A minus B i andre. Kan ikke være noen annen mulighet da. Det vet vi derfra. Ok, nå er vi nesten i mål, for nå bare setter vi inn da, for hva store A og store B er. Jo, store A er jo 2A. Minus, og store B er 5B. Spørsmål, og det her skal dere få lov å regne på. For hvilke kombinasjoner av Arne og Bjørnar går bedriften i balanse? Det er litt stilig metode og to linjer med regning. For hvilke verdier eller hvilke kombinasjoner av Arne og Bjørnar går bedriften i balanse? Det er ikke lett å svare på det spørsmålet utifra denne ligningen her, men det er mye lettere å svare på det via denne.
Bruk 2 minutter på det. Og skriv litt I boka deres, se om dere greier å finne ut for hvilke verdikombinasjoner av Arne og Bjørnar det denne bedriften går I balanse. Bedriften går I balanse dersom pam, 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 er lik null. Det betyr jo å gå I null, rett og slett. Da går du I balanse. Du hverken tjener penger eller taper penger. Men det store dyret der, det har vi jo sett, kan jo skrives på denne måten. Ja, men hvis det der skal være lik null, da må jo det som står der inne også være null, for det null I andre null. Så da må jo 2a minus 5b være lik null. Ja, og så flytter vi bare 5b på andre siden, deler på 2 på begge sider, og får at a må være 5 halve, altså 5 halve det samme som 2,5. Bedriften går I balanse dersom den vi produserer, for eksempel, da, hvis det har noe med Glamox å gjøre, hvis den ene produseres 2,5 ganger mer av enn den andre. Så hvis Arne 2,5 ganger større enn Bjørnar, for enhver kombinasjon av Arne og Bjørnar, som sånn at Arne 2,5 ganger større, så går bedriften I balanse. At 2,5 ganger større, så går det I balanse, det jammen meg ikke enkelt å se herifra. Det jammen meg ikke enkelt å se herifra. Men hva vi har gjort nå? Jo, vi har lært oss å faktorisere. Vi har lært oss kvadratsetningene, og vi har lært oss elementære operasjoner innen algebra og matematikk. Da har vi funnet ut at den bedriften her, hvis for eksempel en kostnadsfunksjon eller resultatfunksjon beskrives på den formen her, så har vi funnet ut at hvis den ene produseres 2,5 ganger mer enn den andre, så går det I balanse. Og det jammen meg ikke enkelt å se utifra den her, altså. Men ved elegant, enkel matematikk, 2,5 gang. Vi økonomer, og vi logistikere. Og det dette vi skal holde på med sammen utover høsten. Av de 2 metodene jeg skisserte I forrige time, venstresiden eller høyresiden, det var 2 måter. Skal vi se om vi greier å skrive det opp da, om vi husker det selv. Da trenger jeg litt mer space. Det 2 måter å føre en matematisk ligning på. Og en matematisk ligning, den har alltid hva for noe? Den alltid I venstresiden og høyresiden, og den alltid et likhetstegn. Og hvis dere ikke har et likhetstegn, da får dere automatisk litt trekk. En ligning lik Da var en venstre side lik høyre. 2 måter å føre på. 2 hovedmåter.
Skal vi se om vi greier å gjøre det her som før. 1 og 2. Det ene var, som vi husker hva som, slik at vi sa det samme rekkefølge som i stad. Jeg tror det var sånn. Det var metode 1. Venstre side ligger høyre, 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 høyre. Og da ser vi at likheter der ofte er rett under hverandre. Den andre metoden var venstre side lik høyre side, venstre side lik høyre side, og venstre side lik høyre side. Så. Da har vi den. Og den ene er litt mer skrivebesparende, for da slipper vi å ha venstre, venstre, venstre. Men av og til så er ikke det så. Men hvilken metode bruker vi her? En eller to? Bruker vi føringsmetode en eller to i det vi har gjort her? To, ja. Så vi bruker denne. Her bruker vi denne metoden. Vi bruker føringsmetode to i denne sammenheng. Og det ser vi mer hensiktsmessig, fordi at vi gjør operasjoner på begge sider, så da er det ofte lurer å gjøre det sånn som dette. Men hvis vi skal gjøre sånn mellomregningssituasjon, sånn som vi var for eksempel med, ja, sånn som vi gjort tidligere, satt inn tall på slutten, så kan denne føringsmetoden være bra. Bare for å få en feeling med hva dere syns så langt, når det gjelder studieteknikk. Dette bestemmer dere selv, som sagt. Men hvor mange av dere foretrekker å føre rett inn i kompendiet? Og hvor mange av dere foretrekker å skrive på egen bok? La oss starte det første. Hvor mange av dere foretrekker å føre rett inn i kompendiet? Ja, det er en del. Ok. Hvor mange av dere foretrekker å skrive i egen notatbok? Ok, det er faktisk de fleste. Ok. Ja, men ta bestemme dere selv. Hva har dere, men fra videregående fra tidligere, så har dere sikkert alltid gjort det siste. Dere har sikkert alltid hatt egne notatbøker, eller? Er det noen som har hatt denne metoden at de har fått et kompendium og skrevet rett i boka før? Er det noen som har gjort det før de kom hit? Opp med han. Det var ikke så mange. Men det er noen få. Så det er en relativt ny metode da. Ny studieteknikksmetode. Og det kan ha noe med at i en del fag så har dere lærebøker. Og der er det ikke plass til å holde på å skrive inn i lærebøker og sånne ting. Men et kompendium, sånn som det her, da er det mer plass til. Så dere bestemmer, hvis dere er komfortabel med å skrive i egen bok, så gjør det sånn, hvis dere synes det er best. Men tenk litt på det, for når det er kompendium og det er mye luft, så har dere mulighet til å gjøre både det ene og det andre. Kan dere bestemme selv. Så tar vi oss en pause, og i neste time så gjør vi fortsetter vi å regne, og da fortsetter vi å regne på oppgavene som vi merket med rødt, og det er røde falt ut i trykken, men det er jo da å begynne å regne på, bare gå inn på Facebook og se, der på HimOlex og se, og så kan jeg skrive det opp på tavla i tillegg. Da tar vi pause.